Nå er vi på vei til frokost, og vi skal spise fordi vi er sultne, og det er maten. Oi, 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 her var det så mye. Ja, ja. Det skjer hele tiden, det er helt sjukt. Åh, det var dritvarmt inne. Okay, det var jævlig varmt inne. Klar for frokost? Ja! Ja! Er dere fornøyde? Ja! Nom! Da har vi akkurat spist frokost, og det var sykt godt. Det var sånn skikkelig stort utvalg, og alle spiste masse mat, så ja. Og nå må vi puste igjen da. Ja, for vi skal møtes klokka 8. Da startet timen vår for 2 minutter siden, og vi er for sent første dagen. Fint, fordi vi låste oss ut av vårt eget rom. Så nå må vi kjappe oss, og vi liksom, ja. Oh my god. Søren oss. Da har vi akkurat hatt liksom første time på en måte. Eller altså, vi hadde bare sånn bekjent lek, og ja, det var egentlig bare én lek vi gjorde. Så skal vi fikse SIM-kort og noen utfluktgreier, og så skal vi på Target! Jeg gleder meg så mye til Target. Target blir bare best, så ja. Ja. Da er vi på vei til Target! Yeah! Og jeg er så gira. Oh my god, oh my god. Oh my god. Jeg bare zoomer og bare, ey! To my heartbeat sound. Altså, hvor gira er dere fra 1 til 10? 11. Ja. Ok, folkens, se på denne. Dette er 6 snappler. Snappler. Og det koster under 40 kroner. Og under 40 kroner for 6 snappler. Altså, det vet jeg. Det koster ikke 1 sånn 40 kroner. Det koster sånn 50. Det er helt sjukt. Ja. Hallo, den koster sånn under 10 kroner. Altså, hvor sjukt er ikke det? Ja, vi kjøper det. Herregud, her shopper vi hard. Det er viktig med drikkefolka. Vi har tatt litt av. Ja, ja, man kan si det. Vi kan bli sammen, baby. Da har vi kjøpt Starbucks. Dette er sånn mango, hva heter det, mango-lemonade, som er rød. Og de dritsnille. Ja, de var dritsnille. Ja, de var skikkelig snille, sånn alle. Det er liksom brown, Åh, for faen, det ser så sykt deilig ut. Ok, det her er fin lunsj, ikke sant? Ja, vi har spist ordentlig, da. Men det er liksom brus til frokost, folka. Det er en froyo-maskin. Altså bare... Sykt er ikke det her. Det er is. Vi kan bare gå og ta og sånn. Du, kan du ta bildet? Du, kan vi få noe... Ja, kjøp på! Vi skal fikse det! Ja, men liksom når vi har det. Er vi glade? Filmer du? Ja. Ja! Nei! Shit, da skal man ta foto. Da er vi akkurat ferdig med første time liksom, i skolen, på skolen, i klasserom, og vi var veldig få, vi var sånn 10 stykker, kanskje. Ja, det var skikkelig chill. Det var egentlig dritdeilig, og klassen vår er helt perfekt. Altså, vi ble sånn dritmisfornøyde først, fordi det var nesten bare spanjoler, ja. Og ingen skjønte. Det var sånn jeg og Frida, og oss 2 norske til. Ja, og så, ja. Men... Etter hvert, vi fant ut at det var det kuleste i klassen noensinne. Får du? Ja, jeg tror det. Sær! Og nå får jeg litt med klassen vår! Så nå blir det bare helt perfekt. Og læreren vår er den beste ever, for jeg elsker han. Han er så kul. Han er kjempesnill, og ja, digger han. Han er kineser. Og det er en sånn gutt i klassen vår som er så sykt lettig, så det er bare å grine. Han kommer fra Spania. Ja, og han er så morsom. Og så var det sånn to spanske jenter som var dritsnille, så det var bare syke. Og Lisa er jo helt løv, så... Og Frida tok med seg tusjen fra kassen. Det var ikke meningen.
Så nå har vi bare litt sånn fri før vi skal ha megapart etterpå. Herregud, jeg glemmer meg. Så vi bra, vi skal på stranda. What's happening? Kan du sangen, Emma? Ja. Kødder du nå? To my heartbeat. Kommet på rommet og fikset oss, og ja, Emma står der, og Nora står der, og nå skal vi ut og filme American Tasting, nei, Tasting American Video-tingen! American Tasting. Og så skal vi på megapart etterpå, så vi har bare fikset oss til det, og har pakket sekken vi klar, så da er det bare å dra. Yeah. Da har vi hatt en fotoshoot her i Long Beach, og det er kjempekoselig, og... Det er kjempegøy! Jeg må ta meg med i min vlogg. Vi koser skikkelig mye, og nå skal vi snart på megaparty. Ja! Dritkule bilder vi har tatt. Jeg føler vi er veldig inspo, så... Ja. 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 Så snakkes! Oi! Nei, ikke bade, men vi... Nei, bade! Bade! Vi ses snart! Funny! Funny! No. Funny. Frida! Frida! Vi har kommet hjem fra megaparty som ikke var på stranda. Det var litt sånn kjipt, fordi det skulle egentlig være på stranda, men så ble det byttet til sånn innelokale. Det var slitsomt, men vi fikk pizza og sånn. Og det var egentlig bare kjempegodt å komme hjem. Hjem. Jo, jeg har dusjet, og det var iskaldt vann. Det var en edderkopp i dusjen, og det var helt forferdelig. Men jeg måtte dusje. Så nå sitter jeg bare her på rommet. Nora redigerer. Jeg tror jeg skal redigere vloggen, men jeg vet ikke helt, for jeg dritsliten. Men jeg tror jeg kommer til å gjøre det. Selv om det er veldig dumt, men ja. Så da tenker jeg bare avslutte vloggen. Så følg meg på bloggen. Det er viktig. Så da snakkes vi i min neste video, når den kommer. Så bye!